Herrens herskare et fridefullt bud for engstede hjerter frembær. Fred over vår jord og ære skje Gud, i dag deres frelser er her. Just nu drager Jesus forbi, just nu drager Jesus forbi. Skjønt om nær din vei, han ser etter deg. Just nu drager Jesus forbi. Hans rykte som synderes venn snart ble spurt, ble noen da bortvist om nei. Fikk liv, de blinde fikk syn, hvor Jesus dro fram på sin vei. Just nu drager Jesus forbi, just nu drager Jesus forbi. Skjønt om nær din vei, han ser etter deg. Just nu drager Jesus forbi. Zacchaeus han ønsket å Jesus få se. Han var rik, men ei lykkelig. Foran folket han løp, krøp opp i et tre. For Jesus dro just der forbi. Just nu drager Jesus forbi. Just nu drager Jesus forbi. Skjønt om nær din vei, han ser etter deg. Just nu drager Jesus forbi. Samarias datter ved Sykars brønn drakk levende vann der en dag. Så sprang hun omkring, fortalte så glad at Jesus var i deres stad. Just nu drager Jesus forbi, just nu drager Jesus forbi. Skjønt om nær din vei, han ser etter deg. Just nu drager Jesus forbi. Ja, så har vi kommet til det siste møtet i denne omgangen. Og sola skinner så fint, og vi har fått en ny søndag. Og så skal vi samles i dag om, ikke om søndagens tekst. Den er ifra Matteus 8, om når Jesus var med disiplene sine ute på sjøen, og så ble det storm, og så lå Jesus og sov i båten. Det ble sånn at vi skal stanse for Matteus 14. Det er en lignende beretning. Men der er Jesus ikke ombord i båten, men han er oppe i fjellet med far i himmelen og ber. Og så kommer han til disiplene sine og til Peter. Kjære Jesus, nå har jeg lyst til å takke deg for at du drar forbi. Og så vil vi takke deg for ditt sinnelag, at du er sånn at du stanser. Du stansa for Zacchaeus, og du stansa for kvinna ved Sykars brønn. Du tok imot deg, Jesus. Og derfor så vet vi det, at du tar imot oss som er samlet her i formiddag også. Vi takker deg for din kjærlighet, og vi takker deg for at du søker oss,
Og vi takker deg for at du himmelveien. Du det evige livet. Jesus, møt oss nå, og la denne stunden få evighetsbetydning for den enkelte. I ditt navn. Amen. Vi har jo vært i den store forsoningsdagen i 3. Mosebok 16. Og det kom en setning til meg når jeg satt med denne teksten fra Matteus 14. Når Jesus møter sine redde disipler ute i bølgehavet. Og han kommer til dem. Og med bakgrunn med det som vi har talt om tidligere i uka, så kom setningen «Forsoningens frukt». «Forsoningens frukt». Altså, disiplene, du og jeg, vi kan få bli bevart. Vi kan få komme inn på himmelveien. Vi kan få nå målet. Og det forsoningens frukt. Jeg satt på stolen og tenkte på noe, og jeg våger å ta det fram. Når det gjelder frukt, Arne Otto, han vil kjenne seg igjen i det bildet. Og sikkert mange av dere andre også. Jeg har noen bringbærhekker hjemme, som jeg liker godt å stelle med om sommeren. Nå om vinteren så ser jeg ut på disse bringbærskudda som står opp i snøen, stive og tilsynelatende døde. De står der helt ribba for blader. Og det bare noen ståltråder og noe oppheng rundt dem. Men jeg vet det at etter våren, når snøen gått og sola kommer, og sommeren nærmer seg, så vil det springe ut blader. Og så vil det bli frukt ut i begynnelsen på juli. Så vil det sannsynligvis bli frukt på disse bringbærplantene. Og slik også for deg og meg. Vi noen tilsynelatende døde kvister som stikker opp av snøen og kulla. Og står der så hjelpesløse. Og så i Guds varme, i forsoningens varme, der blir det skapt et liv og en frukt. Og der kan vi få nå himmelens lyse land. Der skal vi en dag få gå gjennom perleporten og like inn i staden. Det forsoningens frukt. Alene. Alene. Men nå må vi ikke prate oss bort, nå må vi lese teksten. Fra Matteus 14, 22. I Jesu navn. Og straks nødde han disiplene til å gå i båten og dra i forveien for ham over til den andre siden, mens han sendte folket fra seg. Da han hadde sendt folket fra seg, gikk han opp i fjellet for å være for seg selv og be, og da kvelden kom, var han der alene. Men båten var alt midt ute på sjøen, og den stampet hardt mot bølgene, for vinden var imot. Men i den fjerde nattevakt kom han til dem, gående på sjøen. Da disiplene fikk se ham der han gikk på sjøen, ble de slått av skrekk og sa, «Det et spøkelse!» Og de skrek av redsel. Men Jesus talte straks til dem og sa, «Vær ved godt mot! Det meg! Frykt ikke!» Da svarte Peter ham og sa, «Herre, det deg? Da byd meg å komme til deg på vannet!» Og han sa, «Kom!» Og Peter steg ut av båten og gikk bort over vannet mot Jesus. Og da han så det veldige uværet, ble han redd og begynte å synke. Da ropte han, «Herre, frels meg!» Jesus rakte straks hånden ut og grep tak i ham,
Og han sa til ham, du lite troende, hvorfor tvilte du? Og da de steg opp i båten, la stormen seg. Men de som var i båten kom og falt ned for ham og sa, sannelig, du er Guds sønn. Disiplene, de var på vei over til den andre siden av Genesarets sjøen. Og Jesus, han hadde sendt de ut. Jesus ville at de skulle reise. Og Jesus vil at du skal nå den andre siden. At du skal ha kurs mot himmelen. Og han har gjort det slik. Og hans verk er så kraftig at du skal få lov å nå himmelen. Og i Johannes kapittel 14 så står det at fred etterlater jeg dere. Min fred gir jeg dere. Ikke som verden gir, gir jeg dere. Deres hjerte forferdes ikke. Tro på Gud og tro på meg. Det er denne freden med Gud. Det er forsoningens frukt. Det er hvile. Det er vel med min sjel. Og så har Jesus en nød. Han har en nød. Og det er at du skal komme frelst over fjorden. Helt heim til den himmelske strand. Og Jesus sier det i Matteus 23 om Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem. Hvor ofte jeg ville samle dine kyllinger. Dine barn, som en høne samler sine kyllinger. Hvor ofte jeg ville få dere under mine vinger. Sier det er Jesu nød. Det er Jesu trang. Det er Jesu behov. At du skulle få lov å være under hans vinger. Og så er det så mange som ikke har behov. Det er så mange som ikke vil. Ser du hvor privilegiert du er, som får lov å være under Jesu vinger, under Jesu forsonende vinger og omsorg. Der går veien til himmelen. Der er det varmt og godt for barnet å være. Herren vår rettferdighet, står det i Jeremias 23. Det er det navnet vi skal få lov å kalle oss med. Herren vår rettferdighet. Gå i båten, det er som jeg hører Jesus sier til disiplene. Gå nå i båten, kjære venner. Og så setter dere over til den andre siden. Det er noe av de samme tonene som når Gud ber Noah om å bygge arken. Og så langt opp på land. Det er ingen som kan skjønne behovet. Hvorfor bygger du noe av din båt? Men så hadde Noah fått beskjed. Og du og jeg har fått beskjed av Gud. At det kommer en undergang. Og det er behov for en frelse. Og så leser vi det. At Noah, han gikk inn. Med sine sønner og sønnekoner. Og alle dyra. Så gikk han inn i dette veldige skipet. Og så lukket Herren døra. I dag står døra oppe. Gå i båten med kurs for himmelen. Kompass og retning, det har Gud gitt oss. Han styrer etter offerlammet. Han styrer i forsoningens lys og bølgevann. Og så ser vi hvordan Jesus, han går opp i fjellet for å be til Gud, for å tale med sin Gud. Og når kvelden kommer, så er Jesus der alene. Altså, Jesus i himmelen hos Gud. Søk da det som er der oppe. Hvorfor det? Det er en bestemt årsak til det.
at du skal søke det som er der oppe. Det er ikke et ritual. Men søk det som er der oppe. For der er livet ditt. Der er livet ditt. Der Kristus sitter ved Guds høyre hånd. Og så står det videre. Kristus, vårt liv. Du får lov å søke det som er der oppe. Det er din lykke. For der sitter Kristus. Og så er Jesus oppe i fjellet og alene med sin far. Dette fullkomne samfunnet. Han er ett med Gud. Hvor er Peter? Hvor er disiplene? Hvor er du og jeg? Jo, de var ute på Bøljehavet. De var ute på Genesarets sjøen. Og så er det blitt sagt det at de som kjenner til forholdet på Genesarets sjøen, plutselig så kan vinden komme. Og så kan det forandre seg fra stille til en voldsom storm. Og noen voldsomme bølger. Og er ikke akkurat sånn det er i våre liv også. Det kan virke stille. Det kan virke greit. Og plutselig så har jeg falt i en synd. Og så har jeg gjort noe som jeg aldri hadde tenkt jeg skulle gjøre eller si. Og så er alt et evanaste svært bølgehav. Båten var alt midt ute på sjøen og stampet hardt imot bølgehavet. Og så kom den ene bølgen etter den andre og velva ut oppi båten. Og Peter ble sikkert engstelig. Han hadde vært mange, mange netter på Genesarets sjøen. Men hvordan skal dette gå? Skal bølgene holde på å skylle opp i båten vår, så kommer vi til å gå under. Og det var mørke. Og det var, de var redde. Og det var nød i båten. Hadde bare Jesus vært her? Hadde bare Jesus vært her? I den fjerde nattevakt, det ligger langt utover natta. Mørket har vært lenge. Jeg bidde på Herren. Jeg ventet. De som har greie på det sier at å bie på Herren, det er å vente lenge. Det er tilsynelatende forgjeves. Men så kommer snuinga. Så kommer lyset. I den fjerde nattevakt så kommer Jesus til disiplene. Tenk hvor stort. Ja, en kan få lyst til å rope halleluja. Jesus kommer. Men var det sånn for Peter? Var det sånn for de andre disiplene? Nei, det var ikke det. Når Jesus kom, så tror de at det er et spøkelse. Og de blir livende redde. Det har vært mørkt så lenge. Og det har vært så mye bølger opp i båten. Skjønner du bildet? Det har kommet så mye synd inn i mitt liv. At det spøker. Det spøker. Og jeg kjenner ikke Jesus lenger igjen. Hva nå? Nå er det vel ute med disiplene? Nå trenger vel ikke Jesus å komme til dem en gang? Jo da. Han gjør med disiplene som han gjør med deg og meg. Han spør ikke etter dine erfaringer og etter ditt lys og etter din kristendom. Men han kommer. Og ut på bølgehavet så taler han til disiplene. Og hva er han taler for nå? Jo, han kjenner disse hjertene, og han vet hva de trenger til. Frykt ikke. De var det eneste frykt. Alt var bare kaos. Og så taler Jesus. Frykt ikke. Vær ved godt mot.
Hvorfor det? Når de så på bølgene, så var det alt annet enn godt mot. Det var bare frykt. Det var bare grunn til redsel. Frykt ikke! Det er meg. Det er meg. Her har vi forsoningens frukt. Frykt ikke! Det er meg. Det er offerlammet. Det er Guds forsoning. Det er han som bærer all din synd, som har tatt det bort. Og så får du lov å se det midt i ditt mørke. Midt i at bølgene skyller over båten din. Frykt ikke. Det er Jesus. Jeg som har tatt bort all din synd. Jeg som er din fred med Gud. Forunderlige Jesus. Vær ved godt mot, det er meg. Og nå får Peter frimodighet. Nå snur det seg helt for Peter. Nå er Jesus her. Herre, er det deg? Herre, er det deg? Nå er Peter hjemme. Nå er Peter trygg. Nå får Peter flytte fra mørket og fra bølgene og fra nøden. Nå får han flytte inn til Jesus. Herre, er det deg? Ja, da byd meg å komme til deg på vannet. Før så har jo bølgene vært den store nøden. Og stormen og mørket, det har vært Peters store problem. Men nå når Jesus er der, så kan Peter komme til Jesus på det som er umulig. Det som skiller Peter fra Jesus, og det som har ført døden innover Peter. Bølgene, stormen, sjøen. Nå er ikke det noen hindring mer. For nå er Jesus der, ser du det? Midt i din synd. Midt i alt som roper nei i ditt hjerte, midt i all fordømmelse. Om enn vårt hjerte fordømmer oss, så er Gud større enn vårt hjerte, og kjenner alle ting. Herre, er det deg? Men så er det dette med Peter. Han går ikke uten videre. Han går ikke rett mot Jesus. Men han venter på et kom. Han venter på en innbydelse. Da, Jesus, da må du byde meg å komme. Da må du byde meg å komme. Skal tro om Peter var spent? Hvordan oppskrift får jeg nå? Hva skal jeg gjøre for å komme til Jesus? Ja, vi kjenner dette igjen. Og så skal det foregå at jeg skal få tro riktig og ta imot Jesus riktig og virkelig ha tingene på plass. Da byd meg å komme, Jesus. Og så lyder det fra Jesu munn. Bølgene raser. Mørket er der rundt omkring. Kom. Kom, Peter. Kom. Kom. For alt er ferdig. Oksene og gjøfeet er slakta. Kom til bryllupet. Så var det så mange som ikke brydde seg om det. Israel brydde seg ikke om det, de fleste. Men så lyder innbydelsen ut på veikrysset. Ut til alle. Kom til bryllupet. Om noen tørster, sa jeg 55, så kom til vannene. Kom til vannene. Kom og drikk. Et fantastisk ord ifra Jesus som står over ditt og mitt liv. Kom. Kom til meg, alle dere som strever og har tungt å bære. Kom. Og så kommer Peter.
Han stiger ut av sin egen båt. Ut der hvor Peter ikke har kontroll. Der hvor Peter visste at det her ute på bølgehavet, her det kun Jesus som årsaken til at jeg kan gå på vann. Det kun Jesus. Og så ser Peter på Jesus, og så går han. Og du, det godt i kristne liv. Det så godt når jeg kan få løfte blikket og se på Jesus. Og så vet jeg det, at jeg på vei til himmelen. Men for Peter, så var det sånn at blikket hanses, det ble tiltrekt av bølgene. Automatisk så vendes Peters blikk ifra Jesus, og så går det nedover. Og så går det bort fra frelseren, og så går det ned i avgrunnen. Hadde Peter visst konsekvensene av det, så hadde han aldri vendt øynene sine bort fra Jesus. Men det, nå er det bare sånn at mens vi her på jord og under vandringa, så ser vi utover sidene, og så blir vi tiltrekt av alt mulig. Og så blir vi tiltrekt av verden og avgrunnen av vårt eget hjerte. Og så ser Peter nedover, og så synker han. I et nu, så går han rett ned. Og i det han forsvinner, så roper han. Han har ikke tenkt ut den bønna. Han har ikke forberedt den bønna. Men det kommer, jeg holdt på å si automatisk. På grunn av det at Peter synker, så roper han. For nå han i nød. Herre, frels meg! Herre, frels meg! Og den bønna, den roper Guds barn. Den roper det i nøden, midt i synden, på reise over til himlen. Så stiger det sånne bønner opp til Jesus hele veien. Herre, frels! For jeg går under. Nå haster det. Nå det lite tid. For Peter ville vært på bånd i et øyeblikk. Men straks er Jesus han der. Og så griper Jesus tak i Peters hånd. Og så drar han opp. Hva det slags titel Peter får nå? Du lite troende. Jesus sier ikke vantro. Nei da. Du lite troende. Det lite med tro i ditt hjerte. Det står ikke så sprekt til, Peter. Blikket ditt søker mer enn ned i avgrunnen enn det søker etter meg. Du lite troende. Hvorfor tvilte du? Og slik det også for deg og meg. Det skralt med trua. Men du, så lenge det et Herre frels, så det håp. Og så det liv. Og så en levende frelser som står og holder seg oppe hele veien. Han forandres ikke. Jesus sank ikke. Og Jesus synker aldri. Han står der på havet, og så drar han synderen opp. Jo, det et levende budskap vi har. Det en virkelig reise vi på, og det en virkelig himmel vi på vei til. Og det grunn til å dvele ved håpet vi har, ved Jesus og ved himmelen. For det sant det Jesus vitner. Og på grunn av hans hele og fulle forsoning, så vi snart fremme og står for tronen. Hva gjør det da om solen har oss brent? Når hytten faller, så får jeg kronen, og alt elende så dermed endt. Prøv å synge en liten sang til slutt.
storm og mørke ingen vei jeg så. På deg min frelser kunne jeg nå. Da vakte du en lengsel I mitt sinn. Så fant du meg til sist og jeg ble din. Da vakte du en lengsel I mitt sinn. Så fant du meg til sist og jeg ble din. Med alt mitt strev jeg fant deg fram til deg. Men Jesus takk at du fant fram til meg. Og at du holder meg det vet jeg godt. På veien opp til himmelens vise slott. Og at du holder meg det vet jeg godt. På veien opp til himmelens vise slott. Høres lovsangstoner på min vei. Det et svar på nådens ord fra deg. Så svak en gjenklang av din kjærlighet. Som den beste jeg på jorden vet. Så svak en gjenklang av din kjærlighet. Som den beste jeg på